I Norrköping øst i Sverige kastet maskerte demonstranter steiner mot politiet i ettermiddag. Bakteppet at koranbrenneren Rasmus Paludan hadde varslet politiske møter her og i nabobyen Linköping. Politiet har avfyrt varselskudd, og tre personer har fått skuddskader. I den belastede forstaden Rosengård i Malmö ble en bybuss satt i brann i går kveld, etter at en brennende gjenstand ble kastet inn i bussen. Det var passasjerer ombord som ble evakuert. Men politiet var ikke på plass, og ingen er pågrepet etter hendelsen. Det så ut som en slagmark i Malmö i dag etter gårsdagens opptøyer som inneholdt både steinkasting og bilbranner. Alt sammen utløst av den dansk-svenske høyreekstremisten Rasmus Paludan, som riktignok ble overdøvet av kirkeklokker i Jönköping torsdag. Paludan og hans parti Stram Kurs stilte til folketingsvalg i Danmark for 3 år siden. Paludan provoserer, og i påsken har det vært voldsomme opptøyer i flere svenske byer. Men hvorfor gir politiet ham tillatelse til å holde offentlige møter? Primært så er det jo når man tittar på tillståndssidan, hur det utformas och var man kan vara som vi gör juridiska överväganden. Men yttrandefriheten väger väldigt starkt. Och sen får man naturligtvis titta på vad det kan innebära med mötet och med yttrandet. Men grundtesen är ju att det ska kunna genomföras även om det innebär visst våld. Det är fortsatt våldsomt i Norrköping, säger politiet ikväll.